Hvorfor har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere? Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge verken I virksomhet eller utdanning. Fordi det samfunn vi holder en del av, det ekstremt viktig å bevare og ta. Fra regjeringen, for da har vi blitt mer oppmerksomhet om dette enn noen gang tidligere. Reporter Astrid Randen. Utfordringen med å få unge I arbeid så stor at den ikke kan overlates til myndighetene alene. Flere bedrifter må nå ta mer samfunnsansvar, sier hotellkongen Petter Stordalen. Over 7000 unge verken I virksomhet eller utdanning.